Hei og velkommen til Evangeliesenter TV. I de neste minuttene så skal du få lov til å møte noen mennesker som har opplevd noe stort med Jesus Kristus. Forbønnsteamen på Evangeliesenteret så har vi med mennesker som vitner om hva Jesus har gjort i deres liv. Det gir tro, det gir håp, og det gjør at mange ringer inn til oss og får nytt mot. Opplever å bli helbreda. Noen ganger når man bare sitter hjemme og ser programmene, fordi vi peker på Jesus Kristus. Og så kommer Herren med sin kraft og med sin styrke. Noen opplever ny glede. Noen opplever at relasjoner blir gjenoppretta fordi Jesus svarer. Og derfor så bruker vi sendingene våre til å la mennesker få vitne om hva Jesus har gjort i livet deres. Fordi det å få lov til å peke på hva Jesus har gjort, det gjør at veldig mange mennesker griper tak i nettopp det håpet og den troen som gjør at du kan ta imot hva himmelen har å gi. I denne sendingen så er det også mulig å ringe inn mennesker som kan ta din telefon. Det er mulig å sende SMS, det er mulig å maile inn, det er mulig å skrive brev også inn til oss. Og vi går gjennom det som kommer inn, og vi er med og løfter det fram for Herren sammen med deg. Og ikke minst så er din tro med å forløse at noe skjer i ditt liv når du ser og hører de vitnesbyrd om hva Jesus har gjort. Han lever. Han går iblant oss i 2017. Så Gud velsigne deg og lytt til disse fantastiske vitnesbyrdene som kommer her. Og velkommen Kenneth Gangnes. Takk. Velkommen Bengt Heigre. Takk. Jeg har to fine gutter med meg i studio, kan jeg love deg, som har opplevd at Jesus har gjort noe i livet, fra mørke til lys. Men jeg skal gjøre som jeg pleier. Jeg skal lese noen vers fra Bibelen. Det er jo ofte sånn at det er noen får med seg hjertet sitt før jeg lager disse sendingene, og i dag så går det litt på gleden i Herren. Det står i Filippenserne 4. Gled dere i Herren alltid. Igjen vil jeg si gled dere. La dere saktmodighet bli kjent av alle mennesker. Herren er nær. Vær ikke bekymret for noe. Men la i alle ting deres bønneemner komme fram for Gud i påkallelse og bønn med takk. Og Guds fred som overgår all forstand skal bevare deres hjerter og tanker i Kristus Jesus. Som ung tenåring så mista jeg bestefaren min. Og jeg glemmer aldri de versene som står på gravstenen til min bestefar. For der står det, nå ser jeg en morgen uten skyer. Jeg vet at mange av dere som ser på, er i lengsel etter å se en morgen uten skyer. Og noen ganger så er det sånn at vi må kanskje lengte etter den dagen hvor Jesus kommer og henter oss hjem, hvor det blir en dag hvor det er helt skyfritt. Men jeg kan love deg at Jesus Kristus, han kan også fjerne skyer og skygger som vår fiende djevelen kaster over deg og over menneskers liv. Alle opplever at det blir kastet skygger og tunge tanker og tungt sinn over livet. Det er også sykdommer. Og vi kan få lov til å rope til Jesus Kristus om at han skal sette oss i frihet. Jeg skal senere i programmet også dele noen fine bønnesvar som kom inn etter forrige sending. Det skjer noe hver eneste uke når vi lager disse sendingene, og det er jeg så glad for. Og nå skal jeg begynne med deg, Bengt, for jeg snakket litt om skyer og om mørke. Og livet ditt var mørkt, og du skal få lov til å begynne å fortelle litt selv. For du kom inn i Oslo for 4-5 år siden på Kontaktkaféen der, var det ikke sånn? Jo, jeg kom inn i Nordregata i august 2012. Men før jeg kom inn der, så kan du si at jeg gikk gatelangs i Oslo. Jeg hadde mistet alt i livet. Jeg hadde mistet kontakt med familien min. Jeg hadde mistet boligen, jobben jeg hadde. Så det var liksom, det var veldig tungt, og alt var bare mørkt. Og jeg ble frelst i år 2001, men jeg fikk aldri tak på dette med Jesus, liksom. Sant? Jeg fikk ikke mitt personlige forhold til Jesus, og hadde ikke samfunn med han. Det ble noen møter innimellom, men det ble liksom ikke noen greier på det. For jeg hadde jo et liv i rus, vet du, sant? Og da får du liksom ikke tak på dette med Jesus. Og jeg husker når jeg reiste fra Farsen til Oslo, etter jeg hadde mistet alt, da var det bare liksom, da tenkte jeg reise til Oslo, og så ruser jeg meg til den dagen jeg dør. For alt var så tungt og mørkt. Og
Jeg gikk rundt med en vond samvittighet, dårlig samvittighet for alt og alle. Så kjente jeg på den synden som hadde vokst seg så stor i meg òg, vet du. Sant? Det. Så jeg husker når jeg kom ned til Oslo og gikk gatelangs der, så brukte jeg mye sprøyterommet der da. Jeg hadde et eget nummer på sprøyterommet. Og ved en tilfeldighet så var det en ruskamerat av meg som sier til meg nei, oppe på sprøyterommet der, så sier han, Bernt, sier han, vil du være med bort til kontaktkaféen? Et tilbud som Evangeliesenteret driver da. Og så spise et varmt måltid mat. Og det ville jeg jo gjerne. Jeg tenkte ok, jeg blir med han bort der og så spiser dette måltidet med mat da. Og det som møtte meg i døra der borte på kontaktkaféen, det gjør at jeg kan sitte her den dag i dag og fått hele livet mitt tilbake. Utrolig. Det var mennesker som viste meg omsorg og kjærlighet. Mennesker som tok imot meg med åpne armer og hadde Jesus i hjertet. Og når jeg kom bort der, så sier de, kom inn og så vær med oss og spis en middag inn hos oss, og sett deg ned med dette bordet. Og jeg husker når jeg kom inn og satte meg ned med det bordet, det som skjedde meg da, har Herren pekt på mange ganger i mitt liv. For det var da jeg møtte Jesus. Og det var gjennom ei lita jente jeg fikk lov å se Jesus. Og det var ei lita jente på 11-12-13 år som sto og hang på skulderen til faren, og så kikket hun bort på meg. Så sier hun, Jesus vil hjelpe deg, sier hun. Og hun sa det flere ganger til meg. Og jeg greide ikke å registrere liksom, at det gjorde noe med meg der og da. Men det var det som gjorde at jeg valgte å prøve å få til livet en til gang og reise inn på Evangeliesenteret. For jeg ble jo tilbudt plass på Evangeliesenteret. Så avtalte jeg med de som jobbet der og kom tilbake to dager etterpå. Så reiste jeg inn i Nordregata. Og der var jeg 16 dager. Ble møtt med den samme omsorgen og kjærligheten. Mennesker som er glad i Jesus, har Jesus i hjertet. Og mennesker som ba for meg inn i Nordregata. Og det gjorde veldig mye godt med meg. Jeg fikk kjenne på en indre fred da. Kjenne på at det var mennesker som brydde seg og var glad i meg. Og den dagen jeg ble kjørt til Østerbo og kom inn på Østerbo, den dagen ser jeg på som at jeg fikk lov å få nåde til å komme tilbake til Jesus, til Faderhuset. Og fra den dagen der, så har alt bare gått den rette veien. Jeg har fått lov å gå to. Jeg var rusfri i 19 dager da jeg begynte på Østerbo videregående skole. Jeg har gjennomført to år på skole her, og det er bare Guds nåde. For når du har vært rusfri i 19 dager og gått gatelangs og vært så belasta som jeg var på alle mulige måter, både i kriminalitet og narkotika, tunge narkotika sånn som heroin, amfetamin og store kvoter med tabletter, så og begynner på skole etter 19 dager og greier gjennomføre to år på skole og tar lærlingtida di her. Ja. Så det er bare Guds nåde. Jeg tror nesten jeg aldri har hørt om at det går an. Ja, det er helt vi snakker om mirakler og har forventning til at Gud kan gjøre noe i menneskers liv, Bengt. For det var mange år med tung rus. Ja, det var nesten 20 år med tung rus. Ja. Og så etter 19 dager så begynner du på skole. Ja. Fortell, hva har skjedd videre? Jeg tror det er mange som vil høre. Jeg husker de tre første månedene jeg satt i klasserommet, jeg vil bare si litt om det. Og så husker jeg satt og så på tavla, og læreren liksom underviste og sånn, så følte jeg at alt gikk inn her og ut på andre sida. Sånn at jeg liksom ikke greide å ta imot noen ting. Men jeg husker det når vi begynte å få prøver og sånn, og så så resultatet da, så du jo at du hadde fått med deg en del da. Men i mai 2015, da hadde jeg hatt ett år med lærlingtid, for jeg har jobbet to år som snekker før for mange, mange år siden. Og da tok jeg svennebrevet som tømrer her på Østerbo. Og for meg så var det var et mirakel, for å si det sånn. Når du kommer fra gata, så greier du ikke se det håpet, du greier ikke se det ligge framover i tid, du greier ikke
se noen ting. Så for meg så var det et mirakel. Og så jeg jobbet et år, nesten et år som frivillig her, litt i underkant av et år. Og nå har jeg vært ansatt i en 100% stilling i 6 måneder, som tømrer og vaktmester. Og jeg husker da jeg kom inn på Østerbo, så sier jeg til guttene, mange av guttene, så sier jeg, jeg ønsker å komme meg ut av NAV-systemet, og jeg ønsker å få et rusfritt og godt liv. Og det har Herren velsignet meg med nå. Jeg har fått alt tilbake, jeg har fått et gjenopprettet forhold til familien min, til datteren min. Sant? Jeg har fått meg fast i jobb, jeg er ikke avhengig av NAV lenger, sant? Jeg er selvstendig. Og alt er bare Guds nåde. Og for meg å få lov å være her på Østerbo, i et sånn åndelig samfunn, det er nesten som å være i paradis. For jeg husker jeg sa en gang oppe på samlingene her, hvis du skal skrive alt det gode om Østerbo, og alt det gode som du får lov å være med på her, for her er det jo ikke bare det åndelige, her får du det lege med, og her får du det følelselivet, sant? Du får helt, full pakke. Sant? Og her har vi muligheter til å reise ut på rundt i menigheter, og reise ut på handleturer, vi kan trene, og der er et eget fotballag, og vi har egen kjerke, og så vi har alt i sammen her. Så jeg kjenner meg supervelsignet. Mm. Og det kan jeg takke Jesus for. Så det er helt utrolig, altså. Jeg er glad for at du er med og forteller, og vi skal høre mer fra deg, og du skal være med og be. Og, Kenneth, du har vært med meg en gang tidligere, og det er koselig å ha deg med igjen. Velkommen. Jo, takk for det. Det er ikke noe lite det som skjer med et menneskes liv, altså fra så totalt mørke. Nå hadde du det tøft selv, og det er mange som kanskje ikke husker deg når du var med forrige gang, for du hadde også et liv som var... Fra du var ganske liten, ganske røft. Ja, altså første gangen jeg var i kontakt med politiet var jo når jeg var 12 år. Ja. Så ble jeg på en måte offisielt registrert i dem sine register når jeg var 14. Med bilder og alt det der som hører med. Ja. Så det har vært veldig opp og ned. Jeg har prøvd å klare ting selv da, har jeg stort sett hatt jobb og sånne ting, og sånn, men det har vært et sånn dobbeltliv da, med rus. Så jeg har på en måte til dels kanskje fått det til, men samtidig så er det alltid på en måte noe som har manglet i livet mitt da. Samme hvor bra det har gått, så er det på en måte et eller annet som har gjort at jeg har blitt deprimert da, på en måte, jeg vet ikke hva jeg skal si. Nei, det var vel, jeg mener å huske når du var med sist, så var det veldig mørkt. Mm. Og så kom det en veldig dramatisk egentlig episode for deg også, som var veldig sterkt omveltende. Jeg har lyst til å høre noe om igjen, og du må fortelle. Tenk på det, ja. Ja, nei, det var jo... det ble jo til at jeg kjørte meg såpass hardt ned, at jeg også som Bernt da, fløy rundt i Oslo i gaten og de tingene der, og... Ja. Det eneste jeg eide var en bag med klær og sånn, og ja, var helt sånn fysisk sett da, var jo helt skral, 68 kilo, og så egentlig veldig syk ut. Så jeg havna jo på hospits på Prinsen i Oslo. Kjente at jeg var veldig langt nede, som sagt, og så jeg ville ta mitt eget liv, var egentlig planen. Men så ba jeg til Gud om at han måtte, sa jeg bare Gud, hvis du finnes, så må du hjelpe meg nå. Og bare gi meg hvile, og gi meg søvn, og gi meg fred. Og jeg opplevde at, jeg vet ikke hvor lang tid det tok, men si en halvtime, jeg vet ikke. Så plutselig så kjenner jeg bare en enorm varme da, som bare går fra hodet og nedover hele kroppen. Og jeg bare kjenner at... jeg får litt panikk først, da, for jeg tror at jeg fikk hjerteinfarkt. Jeg har aldri kjent den følelsen før, da. Jeg har aldri kjent sånn. Da. Så jeg satt meg opp i senga og bare sa høyt at nå dør jeg. Så, men plutselig, sånn, plutselig som et knips, og så bare kjente jeg en sånn fred og ro som, bare, ja, som jeg kan beskrive da, som valium. Da. Hvis jeg skal beskrive de gamle...
måter å tenke på da, ja. Så jeg fikk en så ro og så fred som jeg aldri har kjent før, så jeg bare la meg ned og sov i 14 timer. Gjorde du det? Mm. Og hadde ikke sovet på måneder? Da hadde jeg sovet dårlig, det hadde vært mange dager våken, og i hvert fall en uke våken den uka da, hvis jeg ikke husker feil. Så kanskje jeg sov sånn sporadisk 2-3 timer, sånn i rykk og napp. Jeg var så stresset i kroppen og ja. Masse rus og mye tankekjør, mye paranoia og mye sånn heftige ting da, som rusen følger med rusen. Da. Og det var ingen prest som kom og la hånda si på deg heller? Nei, altså jeg er veldig glad for at det ikke har vært noe, på en måte, noe menneske inn i min frelse på en måte. Da, fordi at jeg har alltid hatt for sterk egenvilje og stahet. Da, og jeg tror jeg hadde på en måte plukket det veldig i biter. Da. Sånn man har analysert i biter og bare feil det under et teppe. <på en måte. laughs> Så jeg er veldig takknemlig til Gud for det, at han kjenner jo meg. Så, ja. Og det er jo ganske kraftfullt. Det kommer en berøring som bare slår ned i kroppen din rent fysisk, og slår deg ut så du sover i 14 timer. Mm. Ja, det var helt spesielt. Og jeg hadde jo på en måte en måneds tid før det, så hadde jeg jo vært faktisk rusfri en måned. Så, men ja, bortsett fra litt alkohol og sånn, for å roe ned litt. Så jeg var jo i en prosess der hvor jeg forsøkte litt, da, men så det var jo mørkt, men ja. Så det var veldig godt at han kom. Det er fantastisk at dere er her og forteller om det. Jeg blir aldri lei, og jeg sier det vel i sending etter sending. Det å fortelle, det står i Salme 105 om å fortelle om Herrens velgjerninger, fortelle om mine under, fortelle om hvor god jeg er og hva jeg gjør. Og jeg har lyst til å spørre deg, Bernt, med en gang om å bare enkelt be en bønn, for jeg opplever i disse sendingene våre at Guds ånd og Guds kraft, og det er litt bekreftende for meg det du nå sier, Kenneth, at Gud kommer og slår ned i våre liv og i våre hjem. Når vi roper til han, og det var det du gjorde, det var ingen som sto og prekte, det var ingen som forkynte et evangelium, men du hadde en nød, og så roper du, og det gjorde du også. Og der, til deg kom det en 11 år gammel jente og sa at Jesus vil redde deg. Vi sitter her nå, tre gutter. Jeg kanskje skryter litt at jeg er gutt, men jeg er en mann kanskje, litt godt opp i årene, men jeg har hatt to spreke gutter her, og vi skal være med og be til Jesus om at Guds ånd og den samme ånd og kraft skal falle i ditt hjem, skal gjøre noe i ditt legeme. Og så er du med og ber, du som sitter hjemme, så skal vi be her sammen med Bernt, om at Guds kraft skal røre ved ditt liv. Be en bønn til ånd, til sjel og til legeme. Jeg vil bare takke deg, Herre, for at jeg kan komme til deg nå i bønn og så løfte frem de som sitter og ser på dette her programmet, Herre. Du ser alt, og alt er nakent og bart for deg, Herre. Jeg bare takker deg og priser deg for at hvis det er noen der ute som trenger legedom, så er du legenes lege, Herre. Du er den som leger dem for alt det som måtte plage dem på alle måter, Herre. Og hvis det er noen som trenger fred i sitt hjerte, Herre, så er du mektig til å kunne gi dem den freden, Herre. Og hvis det er noen som trenger gjenopprettelse og trenger å bli løst fra ting, Herre, så er du den som kommer og frelser mennesker og setter mennesker i frihet, Herre. Og jeg takker deg og priser deg for det, Herre. Det er ingenting som er umulig for deg, kjære gode Gud. Nei, alt er mulig for deg, Jesus. Og det takker jeg deg og priser deg for, Jesus. Og hvis det er noen som ønsker å komme til tro på deg, Jesus, så bare takker jeg deg, Jesus, for at jeg kan få lov og så be en bønn for deg, Jesus. Ja. Og de som ønsker der ute å komme til tro på Jesus og ha Jesus som Herre i sitt liv og få et liv der du kan få evig liv og få tilgitt din synd, de kan be en bønn etter meg nå. Ja. Da kan de be som så. Takk, kjære Jesus Kristus. Takk, kjære Jesus Kristus. Jeg takker deg for at du kommer inn i mitt hjerte.
Jeg takker deg for at du kommer inn i mitt hjerte. Og blir Herren i mitt liv. Og blir Herren i mitt liv. Og tilgir meg all min synd. Og tilgir meg all min synd. Og jeg takker deg og priser deg, Fader, for at du er veien, sannheten og livet. Og jeg takker deg for at du er veien, sannheten og livet. Og at du leder meg på den veien jeg skal gå nå resten av mitt liv. Og at du leder meg på den veien jeg skal gå resten av mitt liv. I Jesu Kristi navn. Amen. I Jesu Kristi navn. Amen. Det var veldig fint, Bernt. Det var veldig fint. Takk skal du ha. Takk skal du ha. Og Guds fred som overgår all forstand skal bevare ditt hjerte og dine tanker i Kristus Jesus. Veldig bra. Og vi opplevde det etter forrige sending. Det er jo en sending for deg som er ny nå, som har kommet innom og kanskje har switchet innom kanalen. Så er det en sending hvor det går an å ringe inn. Det er erfarne mennesker som kan ta din telefon. Du kan legge inn et bønnebehov. Mennesker ber for deg på telefonen. Du kan bli bedt for til frelse og få hjelp. Og vi opplever hver eneste uke å få bønnesvar. Forrige uke så var det en dame som ringte inn og fikk be en bønn til frelse og ta imot Jesus Kristus. Jeg fikk en melding her etter forrige sending. Da var det en som hadde gått med feber i lang tid. I løpet av sendinga etter sendinga så var feberen borte. Og det er ikke fordi vi sitter og er noe som helst, men det er fordi vi kan peke på han som er alt. Vi har det ikke, men vi har det i han. Vi har det ikke i oss selv, men vi kan få peke på Jesus. Og det var en dame her også som skrev inn, hun skrev bare, takk for forbønn, alt er løst. Hun hadde bare fått fantastisk hjelp på veldig mange områder. Så er det noen som hadde sendt inn et svar her, en liten baby som hadde vært i kontroll, og alt var kjempebra. De takka for forbønn og takka for hjelp. Og det er fantastisk når det kommer inn beskjed på denne måten at Jesus virker, og jeg synes det inspirerte meg å høre deg, Kenneth, fortelle om hvordan Jesus bare kom til deg. Når du roper hverdagen din her på Østerbo, for folk som ikke vet helt hvordan vi har det her ute, og hverdagen litt sånn, det å leve som en kristen etter å ha hatt en sånn sterk opplevelse, kan du si litt om det? Ja, så det har på en måte vært veldig gradvis, da, sånn som med Bernt, da, så dro jeg til Nordregate, og videre derfra så kom jeg hit til Østerbo, da. Og på en måte, Jesus møtte meg veldig sterkt en par måneder etterpå, og da visste jeg at det var håp for fremtiden min. Og jeg gikk videre på det håpet. Jeg hadde sleit jo fortsatt veldig med syken og sånn. Men bare den tryggheten å vite om at Jesus var med meg i det vanskelige, da, det gjorde at jeg fikk tålmodighet til å vente hva Jesus hadde for meg fremover. Så, ja, den opplevelsen din, den ga deg veldig, veldig tro og sånn håp at dette nyttet fremover. Det gjorde det. Faktisk, de på NAV, de hadde jo et helt annet løp for meg, men jeg takket nei til det. Og de sto der med skjegg i postkassa og skjønte ingenting. Og bare ramsa opp alle de fordelene jeg kom til å miste. Da. Så jeg skjønte egentlig ikke noe selv etter møtet heller. Men jeg bare visste at jeg måtte komme meg inn på Østerbo og bare fortsette. Ja, jeg ble veldig nysgjerrig da, på hva det her var for noe. Ikke sant? Så, var det vanskelig for deg når du kom til NAV og få dem til å forstå hva du hadde opplevd? Ja, altså de, hva skal jeg si, det går jo mer på logikk og fornuft der. Ikke sant? Så at de hadde jo et psykologisk opplegg for meg, hvis jeg kan kalle det det. Da. Så det var jo en spesialpsykiater der, og litt forskjellig da. Og sånn spesialpedagog og sånt nå, og saksbehandler, og så var det en som var der til observasjon. Og de hadde ordnet plass til meg på dagen på A-hus, eller på avrustning da, og så skulle jeg videre til Tyrli og hadde fått på en måte hastevedtak der. Så de ble veldig forfjamsa da, når jeg hele tiden sa at nei. De spurte meg om jeg var sikker sånn 2-3 ganger, men jeg bare nei, jeg må på Østerbo. Og ja, jeg vet ikke, jeg bare holdt fast på det, på en måte. Hvor lenge har du vært her nå? Jeg har faktisk 4-årsjubileum i morgen. Da har jeg vært inne i 4 år på Østerbo.
eller ikke bare Østerbo da, jeg har gått på bibelskolen et år også, som var veldig, veldig bra for meg. Så jeg følte at jeg er veldig landet etter jeg var på bibelskolen da. Og følte at jeg fikk større forståelse av Guds ord da, større forståelse av hva egentlig Jesus sa for deg da, og hva det innebærer å være Guds barn. Så etter det så begynte jeg på, ikke et år der, så begynte jeg på samme skolen som Bernt gikk på, eller sånn da, da det går jeg nå. Så da gikk jeg først til helse- og oppvekstfag, og så gikk jeg på, nå går jeg nå på VG2 helsefagarbeider. Og da skal jeg gå VG3 neste år igjen, og skal ta studiekompetanse. Og faktisk så er det sånn at jeg bruker, altså jeg ber veldig mye bønner til Jesus i skolehverdagen nå. Fordi, og sånn som karakteren er nå, så ja, det er ikke bare meg selv det, for å si sånn. Det går bra? Det går veldig overraskende bra, så det er helt utrolig. Jeg skjønner. Mange ganger så er det litt sånn uforståelig. Jeg skjønner ikke selv engang, så ja, det er bare helt utrolig. Helt utrolig. Det er jo helt overnaturlig. Jeg må bare si det at ta en sjanse på Jesus. Det koster deg jo egentlig ingenting, så jeg, ja, det er bare verdt å ta sjansen, og så tenker jeg, altså, du taper jo ingenting på det, så du har bare masse å vinne. Der kom evangelisten fram. Jeg måtte bare si det. Bare ha et åpent hjerte, og så kan han gjøre så veldig mye i livet ditt. Da. Veldig mye. Og Gud har velsignet meg med tålmodighet som jeg aldri har vært borte før. Og tålmodighet med meg selv og mennesker. Og det har på en måte bært meg gjennom mye, mye sånne småting i hverdagen. Da. Med relasjoner og ja, meg selv. Han har virkelig endret deg? Ja, faktisk. På mange områder så har han det. Altså. Så jeg føler jo liksom at det har gått i bruddstykker hele veien. Da. Det har vært ja, bedre, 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 bedre. På en måte. Så. Det var en fin oppfordring. Ja, jeg bare kjente jeg måtte bare kline til med det. Så det ikke gå glipp av det. For å si det sånn. Nei, og det sies jo fra gutter som virkelig har opplevd at det har vært mørkt. At det var ikke noe menneskelig håp igjen. Og det var ikke noe NAV-system eller noen myndighet som kunne redde situasjonen dere var i. Sånn praktisk sett så kunne vi på en måte kanskje redde situasjonen litt, da. Men altså, jeg tenker på det indre. Da. Også det å kjenne at det, gjennom det å gå bibelskole da, og se hvilken farskjærlighet Gud har for deg, da, så har det på en måte skapt en verdi i meg. Da. At jeg kjenner at jeg kan ha en verdi som menneske. Da. Jeg kan ha fått et bra selvbilde da, hvor jeg kan se på meg selv og tenke at jeg er bra nok da. Før så var jo selvbildet helt i bånd, ikke sant? Fikk jo lyst til å slå deg selv i trynet, vet du, rett og slett. Liksom, altså det, masse fordømmelse og ja, mye skam og sånn overfor familie og de tingene der. Men det har begynt å slippe taket? Ja, det har begynt å slippe taket sånn etter hvert. Jeg skal ikke si at det skjedde på blunk, men Jesus har jobbet med saken. Jeg synes det er herlig å høre. Ja. Det er så fint at dere er så åpne på det også. Altså, si det på en sånn måte. Mm. Er det samme for deg også, Bernt, på den måten? Altså, at Jesus jobber med en prosess inni deg også, med ting, sånn som Kenneth forteller? Ja, jeg kjenner jo det. At Jesus har vunnet skikkelse i meg da. Sant? At det liksom det har skjedd en indre forandring. Det kjenner jeg. Det er mer tålmodig, ikke sånn som jeg gjør. Og tolerant. Mm. Det liksom kjenner at du ikke er så harde lenger. Det trenger ikke være så tøffe heller. Mm. Liksom at de tingene er plukket av en. Og det kan jeg takke Jesus for. Og mye Guds ord også. Mm. Det å kunne fylle seg med Guds ord, liksom. Og ha det som en del av hverdagen da. Ja, for den Bernt og den gutten som kom inn på kontaktkaféen i Oslo ja. For 4-5 år siden og så kommer det litt av jente bort til deg og snakker deg. Du var tøffere da, det var en litt annen type som du var. Hvordan var deg? Hvordan var du? Hvordan var livet ditt?
Det dreide seg jo egentlig bare om meg og rusen, for å si det sånn. Sånn, du kjente jo det at du var... Så var livet preget av mye kriminalitet også. Sånn, så det liksom... Så det var ikke noe godt og verdig liv da. Sånn, du kjenner jo både at det er mye skam og sånn som det er i forhold til det livet jeg levde da. Men så jeg har blitt så glad i et vers som står i Filipperbrevet. Det står i Filipperbrevet 3.13, og det kjenner jeg at det er der jeg ønsker å være med livet mitt. Og det står, men ett gjør jeg. Jeg glemmer det som ligger bak, og strekker meg ut etter det som ligger foran. Og det er så fantastisk å kunne se fremover hele tiden. Så for da liksom kjenne at det... Der ligger velsignelsene, der ligger fremtiden, der ligger håpet, der ligger alt, liksom. Så det... Og sånn ble det for meg når jeg døpte meg her etter jeg hadde vært på Østerbo et halvt år. Så valgte jeg å døpe meg her da, for å begrave det gamle livet. Og det ble en sannhet og en virkelighet for meg når jeg ble døpt her i Østerbo kirke. Da kjente jeg at det, fra den dagen av, så liksom det gamle livet, jeg kan prate om det, og, men jeg kjenner at det ikke er en del av meg lenger. Sant? Det er ikke noe som plager meg, det er ingen minner, det er ingenting. Det er ikke en del av meg lenger. Så det, og det er bare stor nåde. Så det er derfor jeg sier nå at livet er blitt godt, rusfritt og godt. For jeg kjenner at det gamle livet ikke er en del av meg lenger. Det er fantastisk. Vi skal videre i sendingen etter hvert be litt for noen konkrete områder som vi skal legge frem for Herren og tro at som for Kenneth og for Bernt her, at Jesus Kristus, han som er vårt håp, verdens håp, skal komme inn i ditt liv, inn i din stue. Vi skal ha en liten sang, og så kommer vi tilbake igjen, og så skal vi løfte frem navnet Jesus, for da kommer alltid den hellige ånds kraft og gjør noe. Annan väg ska leda mig hem dit där du bor. Jag har det på känn. Ingen annan väg är vägen för mig. Jag vet vad jag tror. Jag ska nå himmelen. För jag vill gå på den väg du har valt. Jag vill ta emot av den nåd som du gav. Det var för dig och för mig som han led. Och som han valde en annan väg. Amen, det går över berg genom dal. Du håller min hand, därför sjunger jag glad. Att du är god emot mig. Himlen öppnade sig. Så jag fortsätter att gå med dig. Nu är jag på väg över hav, över land. Jag längtar att se dig vid himmelens strand. För jag går på din väg, den som bär mig var dag. Vill du följa med? Det som krävs är ett ja. Just det. För jag vill gå på den väg du har valt. Jag vill ta emot av den nåd som du gav. Det var för dig och för mig som han led. Och som han valde en annan väg. Amen, det går över berg genom dal. Han håller min hand, därför sjunger jag glad. Att du är god emot mig. Himlen öppnade sig. Så jag fortsätter att gå med dig. Ja, jag vill gå på den väg du har valt. Jag vill ta emot
den nåd som du gav. Det var för dig och för mig som han led, och som han valde en annan väg. Om än det går över berg genom dal, du håller min hand, därför sjunger jag glad. Att du är god emot mig, himlen öppnade sig, så jag fortsätter att gå med dig. Da vi i studio på Østerbo, hvor jeg har med meg Kenneth Gangnes og Bernt Teigre, som har fortalt om en kort versjon av et liv fra mørke til lys. Og jeg må jo si fra meg som sitter her, altså, dere var sikkert to tøffe karer der ute. Nå er dere tøffe karer, men stråler fra øynene med kjærlighet og godhet og varme. Og jeg på en måte si, det er det sterkeste vi har. Vi har ikke noe som er tøffere enn Guds kjærlighet. Og vi skal være med og be om at Guds kjærlighet også skal få lov til å røre ved deg i dag. Det er mange forskjellige temaer og områder. Jeg har bare lyst til å lese dem opp. Jeg har en litt sånn enkel tro på det her, gutter. Det er at det to eller tre av oss blir enige om å be om skal vi få. Og jeg leser opp litt forskjellige ting her. Mennesket kjenner seg igjen. Og så skal du være med og ta imot i ditt liv av den hellige ånds kraft og legedom og nytt mot og håp og glede. Så skal jeg lese opp litt de forskjellige områdene som mennesker har sendt inn nå. Det har vært noen som sliter med stoffskifte. Det er fortsatt mye ME. Det er mange som har vonde relasjoner. Det er rygg og hofte, psoriasis. Det er mange psykiske lidelser som sliter med tanker og vonde minner. Kreft. Noen som sliter med syne, skuldre, benskjørhet. Kyssesyke står det her, angst, depresjon, selvmordstanker, nerver, mage og fordøyelse, hjerteflimmer, diabetes og leddgikt, noen som trenger ny kraft og styrke, noen som har skrevet inn med ryggmarg og noen med øresus. Det er mye ensomhet, som skriver med leddgikt her, flere som sliter med syn, knær, astma, ADHD, skulder og arm og hodeproblemer, ensomhet og sorg. Totalt sett i dag så er det også veldig mange som er inne på angst og depresjon og tungt sinn og mørkt. Det var det for deg, Kenneth. Men Guds ånd kom sånn. Rett ned. Gjorde det. Det skal vi be om nå. Og jeg har lyst til å be deg igjen, Bernt, om å lede oss i en liten bønn, så skal jeg be etterpå. Så skal vi legge alle disse emnene framfor Gud, for han ser det. Vi trenger ikke å huske det alt, men han ser det. Men be også spesielt om at noen skal få en berøring som har angst, uro, jeg kjenner på det i dag, som har mørke skyer, som jeg begynte å snakke om, som opplever at det er så tungt. Jeg vet ikke om du vil si noe først, eller om du bare vil be, men det er mange som sliter med det. Jeg kjenner jeg vil bare vitne om en liten ting, en kjappe ting, så gjerne kan skape et håp og en tro i mennesker sitt hjerte. Den 19. februar, for litt over et år siden, da ble jeg satt fri fra røyken. Og sånn som det skjedde, det var at jeg to dager før, så kjente jeg den hellige ånd sier til meg. For noen ganger, for jeg har sagt mange ganger at jeg har hatt et ønske og en indre lengsel om å bli satt fri fra røyken. Og to dager før den 19. februar, så sier den hellige ånd til meg, mitt barn, når du kommer hjem fra jobben på fredag klokka 4, så be en bønn til meg. Så skal jeg sette deg fri fra røyken. Og jeg husker, det som skjedde med meg, det var jo at det kom jo mye tanker og sånn som det. Det kom jo mye rare tanker, så tenkte du at dette blir jo veldig vanskelig, det blir tungt, og det blir humørsvingninger av det ene med det andre. Men jeg hadde jo tro til Herren, og når jeg kom hjem da, klokka 4 den 19. februar, så bedte jeg en bønn til Herren. Og jeg husker at jeg bare priste han og hans sitt hellige navn nå, og takte han for at han satt meg fri og løste meg fra det som bandt meg, det var røyken. Og det som skjedde da,
Det var at han fylte meg med en kraft og en enorm glede som jeg aldri har kjent magen på. Og jeg satt flere timer og så inn i veggen i min egen stue her nede. Og bare kjente på Guds glede. Kjente på den enorme gleden. Og etter hvert så begynte jeg å kikke vekk fra veggen og ut vinduet. For at jeg ville gjerne vitne og fortelle noen om dette her. For det var jo ganske ferskt. Så, for jeg kjente liksom, ja, dette må jeg fortelle til alle. Og fra den dagen, så har jeg aldri tatt en røyk, og jeg har aldri tenkt på røyk eller noe ting. Og jeg røykte 3 pakker med rullerøyk i uka. Mm. Så jeg ville bare si det til noen. Så det er bare å be en bønn til Herren, og ha tro til han, så vil han hjelpe deg. Det er ikke tilfeldig at du vitner om det heller, for når du sier Nei. Det, så har jeg flere her som sier, og også denne gangen, som ikke jeg husker feil, har bedt om hjelp til å bli kvitt røyksuke. Mm. Det er noen her som driver med rus, og som vil ut av rus. Ja. Og det er mye psykiske og tunge ting. Så det er ikke tilfeldig at dere to i dag, begge to, har vitnet om hvordan Jesus Kristus kan løfte deg ut av det mørke og møte deg. Jeg har tro nå, jeg, at når vi tre her nå ber sammen, Kenneth og Bernt og meg, så skal noen der hjemme få oppleve virkelig en sterk berøring av den hellige ånd. Vi folder våre hender, og du som tror gjør det samme, så ber du en bønn, Bernt. Jeg bare takker deg, kjære Jesus Kristus, for du ser alle disse bønneemnene som har kommet inn, kjære Jesus. Du ser hvert enkelt bønneemne. For alt er nagent og bart på deg. Og jeg tenker på denne ene personen her som kjente på ensomheten. Men du er den som fyller alt i alle, kjære Jesus. Så jeg bare takker deg og priser deg for at du kommer til denne personen og så bare fyller han med din fred og din kjærlighet. Så han kan få lov å kjenne på at han elsker og at han blir sett av deg, kjære Jesus. Og så ser du de andre bønneemnene her. Mennesker som har angst og trenger bli satt fri og bli løst fra ting, kjære Jesus. Alt er mulig for deg, Jesus. Du har muligheter til å sette hver eneste en av de i frihet, Jesus. Jeg bare takker deg og priser deg for at du gjør det, Jesus. Takk for din nåde og hjelp og din godhet til hvert eneste bønneemne her. I Jesu navn. Amen. Ja, Herre, vi løfter opp disse bønneemnene nå sammen. På dine løfter om at det to eller tre blir enige om å be om det skal vi få. Vår bønn nå det er at noen i dag skal få se lyset fra evangeliet, ifra korset, fra ditt frelsesverk Jesus Kristus, som vi har fått lov til å oppleve, som disse guttene nå har vitnet om, opplevd hvordan du med din ånd har grepet inn i livet, gjort alt nytt. Tatt et liv ifra mørket over i ditt fantastiske lys. Jeg ber meg at mange hjemme nå, Herre, alle som strekker sitt hjerte til deg, skal få oppleve en berøring av din hellige ånd i denne stund. Akkurat nå når vi ber om at du skal komme, gode Gud, med din hellige ånds kraft og røre ved mennesker, som Bernt her forteller, som han ble satt fri, som Kenneth forteller om at du kom i ett nu med din gode hellige ånd, så ber meg at mange nå skal få kjenne en berøring av din kraft, av din styrke, for vi er ikke noe i oss selv, men vi peker på deg, Jesus Kristus, vårt håp, vår frelser, og at du skal gjøre noe i mange menneskers liv nå, i denne stund, i Jesu Kristi Nazarens navn. Amen. Amen. Det er jo et program som du har mulighet til å ringe inn, og hvis du kjenner det at både disse vitnesbyrdene fra Kenneth og Bernt her har rørt ved deg, og du fatter mot og håp. For det er jo det det gjør. Jeg får jo også mot og håp av å høre på dere. Det gir meg tro. Så bruk det til å rope til din Gud i din situasjon. Du som føler at det er mørkt, at det er trist. Men ikke minst også, Kenneth, det du er inne på, mennesker som ikke har opplevd Jesus, det er jo mange som også skriver inn og snakker om frelsesvisshet, og kanskje ikke Jesus er så nær. Og gjør vi det litt for vanskelig noen ganger, tror du? Jeg tror jo at man kompliserer ting veldig ofte selv. Og det er jo, som jeg sa i sted, derfor jeg er veldig glad for at Gud møtte meg, og Gud viste meg veien til hans sønn. Og jeg er glad for at det møtet med Jesus der ikke hadde noe med mennesker å gjøre heller. På en måte da.
Og jeg tenker at så lenge man kjenner at man har nød, og man vil virkelig forandre livet, da. Man, altså, og da tenker jeg, ikke sant, mange kan tenke på omstendigheter, da. Kan jeg leve som en kristen? Alle de spørsmålene der, må jeg liksom gå kledd spesielt, eller må jeg sånn og sånn? Så tenker jeg sånn i utgangspunktet at når Jesus kommer og møter deg, så møter han deg akkurat der hvor du er på det tidspunktet. Og da er du absolutt, absolutt bra nok for Jesus. Alltid. Han kommer alltid til å elske deg, ubetinget av hvordan du går kledd, hvordan du er som person, hva du liker å gjøre, hva du på en måte... Så den hellige ånd vil etter hvert på en måte ta tak i ting i livet ditt automatisk uansett, som på en måte kanskje ikke har vært... Om ikke destruktivt, altså kanskje ikke så bra for deg da. Så på en måte, jeg husker jeg stresset veldig med at når jeg kom inn så bannet jeg og alle de tingene der, men på en måte ting gikk gradvis da. Og på en måte, ikke sant, jeg tenker jo Jesus kommer og møtte deg sånn som du er, og da må du bare fortsette å være sånn som du er, så på en måte får han på en måte bare finpussa litt på deg, kanskje. Jeg vet ikke. På en måte så at, ja. Er du enig i det, Bent? Ja, det er det. Ja, det tror jeg. Jeg har en sånn, den beste kirurgen, for å si det sånn. En som gjør det på en skånsom og god og omsorgsfulle måte. Se til det beste for hver enkelt. Sånn er det. Ja. Jeg skal utfordre deg litt mot slutten, Bernt. Jeg har en sånn, det kan jo noen gang være meg, men så kan det være den hellige ånd også, at det er noen som er litt unge, kanskje ikke har hørt nesten om Jesus i det hele tatt, som switcher innom denne kanalen. Det er jo ikke sånn at det er kanskje bare de eldre og de satte troende som ser, men det kan være noen som sitter og ser, nå er dette forslagsprogram vi har havnet inn på. Og som ikke har hørt så mye om Jesus, og er kanskje bare en 10-12 år, eller unge mennesker som kan få et møte med Jesus tidlig. Du må si to ord om hvordan du kan møte Jesus, og hva han har gjort for deg, eller hva han gjør. Det får ikke blitt noe langt preken, for vi går mot slutten, men noen få ord til noen som sitter, og som, for deg som er en ungdom, som hører på det her. For meg så, hva skal jeg si, Jesus lever. Den som tar imot Jesus, den vil ha en bestevenn, en de kan snakke med om alle ting. Det er det som skjer. Du vil aldri føle deg ensomme. Du har alltid en hjelper med deg i livet, i hverdagen. Når ting er vanskelig, så har du en å gå til. Når du er glad, så kan du takke han og kjenne at du er glad for det er han som gjør deg glad. Så det er det som er forskjellen for det, i forhold til det livet jeg lever nå og det livet jeg levde før, det er at jeg har en jeg kan gå til med alle ting. Og det er en som elsker deg ubegrenset. Og da, du kan ikke gjøre noen ting for å gjøre deg fortjent til den kjærligheten. Det er bare å ta imot han som din frelser og din herre. Så vil du få et nytt liv. Takk skal du ha. Det er en konkret oppfordring, og det er om å gjøre og egentlig ikke gjøre det vanskelig. Nei, det er bare å hoppe i det, ta en sjans. Jeg tror kanskje vi henvender oss til noen i dag. Jeg håper virkelig det. Det er ikke noe som hadde gledet meg mer enn at de kan få oppleve det samme som jeg har opplevd. Fordi ja, jeg husker i hvert fall veldig godt den dagen, og det kommer jeg til å huske resten av livet mitt. Benytt denne dagen til å ta imot den fantastiske gaven som Jesus Kristus er. Det er derfor vi sitter her, det er derfor vi har laget denne sendingen. Det er å være med å be for deg, men det er for å være med å peke på Jesus Kristus, som vi har opplevd, som jeg sier, i tusenvis av eksempler i evangeliesenteret opp igjennom i de siste over 30 årene, at Jesus forvandler virkelig menneskers liv.
Vi har I løpet av sendingen også bedt for det, men vi skal bare gjøre som jeg pleier å gjøre. Vi holder hånda på det sammen, gutter, og så skal jeg be en kort bønn om at Herren skal røre ved alle disse menneskene som har ringt inn. Du kan ringe inn, og noen kan ta din telefon. Du kan sende sms og mail. Da har vi mulighet til å gå igjennom det. Du kan sende brev også. Det som kommer inn til Evangeliesenteret blir gått igjennom, og vi løfter det fram for Herren nå i Jesu navn. Så takker jeg deg, Herre, for at du ser alle disse menneskene. Du ser alle disse behovene som ligger i denne bunken. Du ser all den nøden, du ser alle brutte relasjoner, du ser mennesker med kreft, med ME, skuldre, mage, øyne, øre. Du ser alle som lider, Herre. Du hadde medynk med folket. Du gikk iblant og leget alle. Du var blant de syke, Herre. Du var blant synderne. Du gikk der hvor de utslåtte var. Og du gjør det samme I dag, Jesus. Du løfter mennesker opp av gjørma. Du løfter mennesker opp av det dype dynn. Du drar opp fra mørket over I ditt fantastiske lys, og jeg ber om at mange, mange, mange mennesker nå skal åpne sitt hjerte, og jeg ber om at du rører ved alle de som har sendt inn her. De skal få en berøring av deg, Jesus, av oppstandelseskraften, av den kraften som Kenneth og Bernt har vitnet om, har satt dem over I et nytt lys. Ber om at du skal røre ved alle de som har sendt inn sine bønneemner her nå, på brev, på sms, på telefon og mail. Så løfter vi de opp fram for din trone, I Jesu Kristi Nazarens navn. Amen. Amen. Kenneth Gangnes og Bernt Heigre, tusen takk for at dere har vært med meg. Kanskje kan jeg få dere med en annen gang også. Takk for at dere har vitnet om hva Jesus har gjort I livet deres. Takk for at du har sett på Evangeliesenter TV og på forbønnsteamen. Gud velsigne deg.